Kjetil, hvordan forklarer du at det blir tap her i Tromsø i dag? Nei, det er jo fortjent til slutt, må man si. Det kommer dårlig i gang, slipper inn to mål. Det er litt heldig som kommer inn i det, med, vi vinner med ballen fra dem og får 2-1 og får liksom snudd litt negativiteten som henger over oss når vi ligger under 2-0. Kommer opp i 3-2, har bedre kontroll, snakker om mange ting i pausa som vi må ta tak i, og så går det 2 minutter og 30 sekunder, så er 3-3, og da er det jo full fyr igjen. Så prøver vi... Vi prøver å gripe tak i kampen igjen, men vi er rett og slett alt for upresise hele andre gang. Vi slår bort ballen omtrent konstant og spiller på oss, jeg vet ikke, sikkert 5-6 store brudd som Tromsø kunne skåret på før. Og så har vi noen partre sjanser selv da, men presisjonen i andre gang ble helt borte, og da har vi alt for lite ball. Ligger under 2-0 fortjent der, gjør noen grep, legger om til 3-4-3, får styr på et til 3-2. Da tror jeg kanskje de fleste at vi skal kontrollere det. Hvor glipp det? Ja, det glipp jo på mange ting. Først og fremst at vi forsvarer oss bakover i stedet for fremover. Det har vært et gjentagende problem i hele året, at vi rygger. Vi blir usikre, jeg vet ikke hvorfor det. Vi bruker ganske mye tid på treningsfeltet, på video på sånne tingene der. André var rasende i pausa, det skjønner du. For vi rygger jo egentlig inn to mål, og nesten det tredje. Og ja, det, vi er for feige i en mot en situasjonen. Det er ett tema. Og så er det det andre at vi, hver gang vi får tak i ballen fra Tromsø i andre gang, så har vi brudd på brudd mot oss. Slår bort ballen, blir for kort passning, blir for lang passning. Upresist, og så kommer Tromsø over oss. Og de har 5-6 store overganger i andre gang. Så at de ikke har skåret det før, er jo litt flaks selvfølgelig. Og så er det utrolig irriterende at vi ikke klarer å tette igjen, og det er ett minutt igjen av kampen, eller ett og et halvt, eller hva for noe. Det er et frispark som de tar og slår inn midt i banen, tvers gjennom oss, vi rygger, bang i mål. Ja, det er totalt sett for lavt nivå over kampen sett under ett. Så må vi hjem og trene på sånne tingene her, for det må forbedres, og vi har for så vidt holdt på med det lenge uten at de skal utpassionere det noe mer. Det her er en karaktertest, sa du i pausen. Hvordan reiser du så det her? Det blir jo en karaktertest. Ja, vi snakket jo om det nå, at vi må jo tåle å gå på et tap via når vi ikke klarer å fullføre på den måten vi skal gjøre. Og nå er det en skuffet gjeng selvfølgelig. Det nå fikk jo vi kjenne på det Ålesund fikk kjenne på for bare en uke siden, og slippe inn et mål på overtid og stå igjen tomhent. Vi hadde jo vært veldig fornøyd med et poeng her, sånn som det var på slutten. Men vi mistet det også.